Det å få barn er det største for oss foreldre. De vokser opp så fort. De utforsker sin identitet med oss og uten oss. Som den første pannekakemiddagen du får etter jobb. Ikke bare inne. Ut og leke med venner. Den beste teknologien, inkludert GPS, og den eneste smartklokken i verden som CE-godkjent for barn. Gorillaglass og vannavstøtende for aktive barn. Explora. Exploring life together.